Hvorfor velger du å gå Birken? Jeg hadde en veldig drøm, så jeg var lite jente egentlig om å en gang gå Birkebeinerrennet, og i år så passet det seg sånn at jeg kunne gjøre det, så da gleder jeg meg veldig til å gå over fjellet i morgen. Hva forventningene dine til morgendagen? Ja, jeg forventer at det blir en veldig fin tur over fjellet, og det ser det ut at det blir nå når sola skal skinne og himmelen skal være blå, så satser på at det blir god stemning. Hva skal taktikken din være under rennet? Det vil helt klart at jeg må benytte mulighetene mine i bakken oppover, og så får vi se hvordan det går. Hvordan tror du forholdene blir i morgen? Det ser jo ut per dags dato at det skal være veldig, veldig fine forhold, så jeg håper på at det blir lite vind og at det blir fine løyper. Tusen takk!